Velkommen tilbake til Real Norwegian. I dag skal vi snakke om norske tabuer. Hva du aldri bør si eller gjøre i Norge. Et manus av Sara. Velkommen! Jeg har gjort alle feilene. Jeg heter Sara. Jeg har bodd i Norge i noen år nå. Og jeg har gjort flaue ting. Jeg har sagt ting jeg ikke burde sagt. Jeg har gjort ting jeg ikke burde gjøre. Og jeg har sett nordmenn bli stille. Den typen stillhet som er verre enn skrik. Hvorfor forteller jeg deg dette? Fordi jeg vil at du skal slippe å gjøre de samme feilene. I Norge finnes det usynlige regler. Ingen skriver dem ned. Ingen forklarer dem til deg når du kommer som innvandrer. Men hvis du bryter dem, merker du det med en gang. Folk blir plutselig kalde. De ser bort. Du aner ikke hva du gjorde galt. I dag skal jeg være din guide inn i de norske tabuene. Jeg skal fortelle deg hva du aldri bør si eller gjøre, og hvorfor. Og jeg skal dele historiene om alle flause jeg selv har vært igjennom, slik at du kan le av meg, og lære. Finn deg en stol. Dette blir lærerikt, og litt pinlig. Men mest av alt, dette vil redde deg fra mange vanskelige situasjoner. Tabu nummer 1. Ikke snakk om lønn. Dette var min første store tabu. Jeg hadde akkurat fått min første jobb i Norge. Jeg var så stolt. Jeg møtte en kollega i lunsjen. Han var hyggelig. Vi snakket om været, om boligpriser. Så sa jeg, helt uskyldig, hvor mye tjener du, egentlig? Stillhet. Han ble rød i ansiktet. Han så ned i matboksen sin. Så sa han, det vil jeg helst ikke si. Jeg skjønte ingenting. I mitt hjemland snakker vi åpent om lønn. Det er normalt. Det er ingen skam. Men i Norge? Nei, aldri. Hvorfor? Fordi nordmenn er opptatt av likhet og privatliv. Lønn er personlig. Å spørre om lønn oppleves som å spørre om hvor mye du veier, eller hvor stor bankkontoen din er. Det er uhøflig. Det setter folk i en vanskelig situasjon. Hva gjør du i stedet? Du snakker aldri om lønn med mindre den andre personen selv begynner. Og selv da, vær forsiktig. På jobb er dette et absolutt tabu. Mellom nære venner kan det noen ganger være greit, men ikke før du kjenner dem veldig godt. Min regel i dag? Aldri spør om lønn. Aldri. Hvis noen vil fortelle deg det, får de gjøre det selv. Tabu nummer 2. Ikke spør om politikk med en gang. En annen gang var jeg på fest. Jeg møtte en hyggelig nordmann. Vi hadde akkurat sagt hei. Jeg ville vise at jeg var interessert i Norge, så jeg spurte. Hvem stemte du ved sist stortingsvalg? Igjen den kalde stillheten. Han lo nervøst og sa, det er vel personlig. Så gikk han bort til noen andre. Jeg skjønte det ikke da. Jeg skjønner det nå. I Norge er politikk personlig. Ja, nordmenn er opptatt av politikk. De leser aviser, de har sterke meninger, men de deler dem ikke med fremmede. Spesielt ikke på en fest, eller på jobb, eller i en sosial setting hvor stemningen skal være hyggelig. Politikk kan skape uvennskap. Nordmenn unngår konflikt i sosiale lag, så de snakker heller om vær, bolig, hytte, ferie, trygge temaer. Hva gjør du i stedet? Vent, bli kjent med personen først. Etter flere møter, kanskje du kan snakke om politikk, men da forsiktig. Start med nøytrale spørsmål som, hva syns du om nyhetene i dag? Ikke, hvem stemte du på? Og husk, i Norge er det helt greit å si,
Jeg liker ikke å snakke om politikk. Det er ikke rart, det er normalt. Tabu nummer 3. Ikke ros deg selv. Jeg fikk en god karakter på en norsktest. Jeg var så glad. På jobben fortalte jeg til kollegaene mine. Jeg fikk nesten bestått på norsktesten. Jeg er veldig flink, synes jeg selv. Stillhet. Noen smilte anstrengt. En sa, ja, det er bra. Men jeg merket at de syntes jeg var rar. I Norge skryter man ikke av seg selv. Det heter janteloven, en uskreven regel som sier du skal ikke tro at du er noe. Nordmenn setter pris på ydmykhet. Hvis du har gjort noe bra, vent til noen andre roser deg. Eller si det på en nøytral nåte. Jeg er fornøyd med resultatet. Ikke jeg er best. Hva gjør du i stedet? Del gledene dine, men rolig. For eksempel, jeg besto testen, det var godt å få til. Eller spør om andres prestasjoner. Hvordan gikk det med deg? Da viser du interesse, ikke arroganse. Husk, nordmenn liker folk som løfter andre, ikke seg selv. Tabu nummer 4. Fysisk kontakt. Ikke klem ukjente. Jeg kommer fra en kultur der vi hilser med klem, håndtrykk, klapp på skulderen, avhengig av hvor godt vi kjenner hverandre. I Norge er fysisk kontakt mer reservert. Jeg møtte en ny bekjent. Vi hadde snakket i 10 minutter. Da vi skulle si farvel, ville jeg gi ham en klem. Han trakk seg tilbake. Jeg så forvirringen i ansiktet hans. Så rakte han ut hånden. Vi håndhilste. Stivt, formelt. Senere skjønte jeg, nordmenn klemmer vanligvis bare nære venner og familie. Ikke fremmede. Ikke kollegaer. Ikke noen du har møtt én gang. Hva er normalt? Håndhilsen? Alltid greit, spesielt første gang du møter noen. Lite nikk eller smil? Også greit. Klem? Bare hvis du kjenner personen godt, og selv da, la den andre komme mot deg. Kyss på kinnet? Nesten aldri i Norge. Unngå. Mitt råd, la nordmannen initiere fysisk kontakt. Hvis de rekker ut hånden, håndhils. Hvis de åpner armene for en klem, da kan du klemme tilbake. Vær forsiktig. Det er bedre å være for reservert enn for nærgående. Tabu nummer 5. Ta av deg skoene innendørs. Alltid. Dette er ikke et tabu, dette er en hellig lov. Jeg skulle på besøk to en norsk familie for første gang. Jeg var nervøs. Jeg ville være høflig. Jeg tok på meg mine fineste sko. Jeg ringte på døren. De åpnet. Jeg gikk rett inn, med skoene på. Du skulle sett ansiktene deres. Moren så på gulvet. Faren trakk pusten. Barna bare stirret. Jeg skjønte ingenting. Så sa hun, vil du ta av deg skoene? Jeg tok dem av fort, men skaden var gjort. De var snille resten av kvelden, men jeg merket at noe var annerledes. Jeg hadde brutt en usynlig regel. I Norge tar man alltid av seg skoene innendørs. Alltid. Hos venner, hos kollegaer, hos legen, spør først. I barnehager, på skoler. Det handler om renslighet, om respekt, om at ute er ute, og inne er inne. Hva gjør du? Ved døren? Ta av skoene med en gang. Ha med tøfler eller gode sokker. Hvis du er usikker, spør, skal jeg ta av meg skoene? Men egentlig,
Du trenger ikke spørre. Svaret er alltid ja. Unntak? Store selskaper. Fester i kjelleren. Noen ganger hos håndverkere. Men når du er i tvil, ta av deg skoene. Tabu nummer 6. Å komme for sent. I mitt hjemland er det greit å komme 15–30 minutter for sent til en sammenkomst. Det heter litt fleksibel tid. I Norge? Nei. Jeg skulle møte en nordmann til kaffe klokken 14:00. Jeg kom 14:07. Jeg tenkte, 7 minutter, det er ingenting. Han hadde allerede bestilt sin kaffe. Han satt der. Han sa ikke noe vondt, men jeg merket at han var irritert. Han sa, jeg trodde vi skulle møtes 14:00. Jeg unnskyldte meg, men han inviterte meg aldri igjen. I Norge er punktlighet en form for respekt. Hvis du sier klokken 14:00, betyr det 14:00, ikke 14:02, ikke 14:05. Spesielt i jobbsammenheng, men også privat. Hva gjør du hvis du blir forsinket? Du ringer eller sender melding før tiden. Ikke når du allerede er 5 minutter for sen. Si, beklager, jeg blir 10 minutter forsinket. Det er høflig. Det viser at du respekterer den andre personens tid. Og husk, noen nordmenn kommer 5 minutter før tiden. Det er også normalt. Så kom i god tid. Andre små tabuer du bør kjenne til. Her er noen flere raske tabuer. Små, men viktige. Ikke still personlige spørsmål for tidlig. Hvor gammel er du? Er du gift? Har du barn? Har du kjøpt bolig? Disse spørsmålene kommer etter at du har bygget en relasjon, ikke i første samtale. 2. Ikke avbryt når noen snakker. I Norge er det uhøflig å avbryte. Vent til personen er ferdig, så svarer du. Det viser respekt. 3. Ikke snakk høyt på offentlige steder. Nordmenn snakker lavt i buss, trikk, bibliotek, venterom. Hvis du snakker høyt, blir folk irritert. De vil ikke høre hele samtalen din. 4. Ikke still spørsmål om religion med mindre du kjenner dem godt. Norge er et sekulært land. Mange nordmenn er ikke religiøse. Å spørre om religion oppleves ofte som privat og unødvendig. 5. Ikke si at Norge er dårlig, selv om du er frustrert. Du kan klage på været, det gjør alle. Men ikke si Norge er et dårlig land, eller nordmenn er kalde. Det sårer. Si heller, jeg synes det er vanskelig å få venner. Det er ærlig og mindre sårende. Du trenger ikke være perfekt. Så kjære deg, nå vet du mye om norske tabuer. Men hør på meg, du kommer til å gjøre feil likevel. Det er helt greit. Nordmenn forventer ikke at du kan alle reglene fra dag 1. De ser at du prøver, de ser at du lærer. Det viktigste er ikke å være perfekt. Det viktigste er å være ydmyk og villig til å lære. Hvis du gjør noe galt, si bare, beklager, jeg visste ikke. Jeg lærer fortsatt norsk kultur. De fleste nordmenn vil smile og si, det er helt i orden. Jeg har gjort alle feilene jeg har fortalt om i dag. Jeg har spurt om lønn. Jeg har beholdt skoene på. Jeg har kommet for sent. Jeg har skrytt av meg selv. Jeg har prøvd å klemme fremmede. Og se på meg nå. Jeg lever. Jeg har venner. Jeg har en jobb. Jeg har lært. Du klarer det også.
Lykke til i Norge. Du blir god til dette. Takk for at du lyttet. Ha en fin dag videre.